Sommerferien er i boks! Woho! Nå er jeg her i månedens gullpostnummer, og jeg skal møte noen heldige vinnere. Bli med! Er du ikke klare? Ja! En, to, trekk. Oi! Oi. Ja! Sommerferien er i boks! Woho! Og du, din lurifaks med to land! Og det blir et fint sexårslag av det her. Det blir jo megafest med 83.000. Ja. Det blir en tur til Ibiza. Å ja! Elsker det! Ja, nei, vi har jo akkurat startet vår egen kafé i Lørenskog sammen, så vi har jo jobbet hver eneste dag. Nå blir det en etterlengta ferie og kan kanskje stenge butikken i to dager med god samvittighet. Ja. Og du, min venn? Jeg blir 80 om ikke så veldig lenge, så blir vel noe med barn og barnebarn og det som er. Helt herlig. Helt herlig. Kan man ha det bedre, da? Så det var en veldig god overraskelse før 17. mai. Så vi skal kose oss. Ja. Helt skjønt, altså. Grattis, alle barn! Vi snakkes! Den kjente!